Som dere ser, så er været ganske bra i mer i dag også. Det ser ikke særlig bra, det er netthastigheten. Så for at ikke dette skal ta hele dagen å laste opp, så får man ta en kort versjon i dag. Ja, i dag blir det bare 26 grader. Det føles sikkert ganske kaldt ut for de aller fleste. Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror det går bra. Det er jo tross alt midt i mai ennå. Stavanger har ikke så veldig bra. Det vil si, det blir jo bra utover dagen. Det har bare regnet litt i morges, og så blir det bra utover dagen. Men i overmorgen så kommer jo regnet tilbake.